Erling Stordal, ildsjel og banebryter, av Espen E. Andersen. I denne boka kan du lese om ildsjelen og banebryteren Erling Stordals liv og verk, både om hvordan han mistet synet som 13-åring, skapte en suksessfull karriere som musiker på 1950-tallet og startet Opprydderne. Har litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.